Hei, og velkommen til Daniel. Simen. I dag skal vi snakke om nettmobbing, som et stort problem for mange. Hver eneste dag er det noen som blir mobbet på nett, og det vil vi med denne videoen kanskje prøve å begrense, og som vi opplever hver dag. Vi tenkte å vise dere noen kommentarer som kommer opp på skjermen. Hvis de som skrev kommentaren synes det ikke er greit at de vises, så er det konsekvensen av mobbing. Det må de ta ansvar for selv. Dette er bare noe av det vi opplever hver dag. Dette skjer med mange andre, ikke bare oss. Så det gjelder alle andre, ikke bare oss. Jeg har blitt bedt om av Simen Daniel å bli med på denne videoen for å snakke litt om det som er et veldig, veldig, veldig stort problem. De eksemplene dere så på skjermen i sted, det er noe, som Simen sier, noe av det som de opplever. Og det er veldig mange med de som opplever den type mobbing. Hvorfor det er så mye nettmobbing? Det er fordi det er veldig, veldig enkelt. Det er noen få tastetrykk, og så trenger man, eller tror man, at man ikke må stå til ansvar for det man gjør. Uten å tenke over konsekvenser for den man mobber, eller for det man selv utsetter seg selv for, når man mobber. Hvis mobbingen er av så stor karakter som det vi har opplevd noen ganger, så er det helt forståelig at foreldre vil politianmelde slike kommentarer og meninger som mange sitter med, som de skriver til andre. Jeg har vært med på en video før med Simen Daniel. Det var en video hvor jeg gjorde ting jeg ikke syntes var veldig stas, hvor jeg måtte spise ting som ikke er til å spise. Denne gangen så hadde jeg sagt ja til å bli med på denne videoen, fordi at jeg synes det er en veldig, veldig alvorlig sak å bli med på. Når man utsetter andre for nettmobbing, så er det, som jeg sa i sted, veldig, veldig enkelt. Konsekvenser, det er i alle handlinger som man gjør. Derfor våget vi oss liksom til å legge ut brukernavnet på den personen som har gjort det. Men det var bare noen eksempler. Det er mange som har skrevet mange stygge kommentarer. Men det er også veldig mange som sier godt ifra hvis noen gjør det, og kommenterer den unødvendigheten som blir gjort. Og det setter vi veldig stor pris på. Det er veldig mange som gjør det, så det er veldig viktig at alle tar avstand fra den type ting. For det er absolutt ikke greit. Men når ting blir så kraftige som dette her, nå er Simen og Daniel, de er ganske herda på det, så det er veldig få ting som går inn på Simen og Daniel. De tåler det meste. Uansett hva som står på den skjermen, så har de valgt at YouTube, det er en hobby vi har lyst til å drive med. Og vi har snakket veldig mye om det. Den tingen som de opplever når det gjelder mobbing, den tolererer de. Men noen ting kan ikke ignoreres. Og det vil si at vi må nødt til å gjøre noe med det. Og med denne videoen som vi lager i dag, så vil vi prøve å si vår mening, og prøve å forstå dere at det slike ting, det er helt ugreit. Uten å såre noen, uten å ta opp navnene på de personene som har gjort det,
så forstår jo vi at problemet ligger stort sett hos den som mobber. Det den som har problem som må rakke ned på andre for selv å føle seg bra. Da har man et problem. Men det viktig at det problemet ikke går ut over andre. Vi håper jo at videoen som blir lagt ut nå, at den til eftertanke for mange av dere som på YouTube og på nettet. Disse guttene her, de har nok å tenke på, om ikke de skal også bekymre seg for å legge ut ting på nettet som de synes bare moro og tøys og en fin greie å holde på med. Hvis de skal bekymre seg for det, så er det en unødvendig ting å ta med seg videre. De har nok å tenke på, men de sterkere enn dere fleste. Dere har ingen peiling på hva de guttene her går og tenker på hver eneste dag. Så dere skal ikke prøve å såre de på noen måte, for det klarer dere ikke. Men nettmobbinga er ikke bare om Simen og Daniel. Det er en generell sak som mange sliter med. Derfor er det viktig, hvis dere ferdes rundt på internett, tenk dere om før dere skriver noe. Det er ikke noe vi kan bruke visstlære for å få vekk. Dette er noe som setter seg hos mange, og det er på nettet. Og så må dere selv stå for deres egne handlinger, og konsekvenser er det stort sett av alle handlinger, om det er på internett eller om det er i hverdagen. Så håper vi at folk tenker litt over det. Mm. Ikke sant? Ja. Ikke nødvendigvis så er denne videoen bare for Simen og Daniel sin del, men det er mange likesinnede, både gutter og jenter rundt på nettet, som opplever dette her hver dag. Enten om det er internett, telefon, alle sosiale medier, men det er viktig at dere tenker over det. Og prøv så godt dere kan, og tenk to ganger før dere skriver en setning, og hva oppnår jeg med det? Hvis du forstår selv at ikke du oppnår noe med å gjøre det, så la hele være. Ja. Hvordan var det, gutta boys? Bra. Var det bra? Bra sagt. Ja. Da tror jeg vi har fått formidlet den meldingen vi har lyst til å si. Og til alle positive YouTubere på nettet, still going strong. Ja. Ikke sant? Ja, da tror jeg vi har sagt det meste. Ja. De som kjenner seg igjen i noen av tingene vi snakker om, de går sikkert i seg selv og tenker to ganger neste gang. Ja. Men, ja vel? Da tror jeg vi sier ha det. Er vi klare til å avslutte si denne videoen? Ja. Så gjerne del mine vennene. Gi den en like, kommenter. Har du ikke abonnert på den, Simon, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av sånn. Ha det!